det krever mye av, av elevene, av innstudering av tekst, ikke minst. Mye tekst og mye å huske på. Men jeg tror det skal gå fint, ja. Vi har egentlig full kontroll, så lenge de gjør jobben sin. Ja, vi har gjort sånne løp før, så det, vi kommer fint i mål, og det kommer til å bli kjempefint.